SV kommer til å ha blandede følelser for Høyre det neste kvarteret. De refser Høyre som ikke svarer på om de håper Donald Trump blir president i USA. De jubler for Høyre som vil stille tøffe krav til oljeindustrien. I natt vant Donald Trump og Joe Biden nye delstater i nominasjonsvalgene i USA. Ikke overraskende, det er allerede klart at det er Trump og Biden som kjemper om å bli president i valget i november. Tom Erlend Skaug, generalsekretær i Høyre, god morgen. God morgen. Håper Høyre at Donald Trump vinner presidentvalget? Jeg tror ingen som har ambisjoner om å være med å styre Norge, eller være statsminister i Norge, sånn som Erna Solberg og Jonas Gahr Støre, bør prøve å gjøre seg til overdommere over det amerikanske folk. De gjør sine valg og velger sin president, og vi må forholde oss til de valgene de gjør, og til den som til enhver tid er president i USA. Og jeg tror det vil ikke være i tråd med norske interesser om vi skulle på å si kutte bånd og kontakt med for eksempel det republikanske partiet, som jo tross alt representerer omtrent halvparten av de amerikanske velgerne, og USA er vår viktigste allierte og et land vi er avhengig av å ha gode relasjoner til. Hva har Trumps konspirasjonsteorier om valgjuks og den påfølgende stormingen av kongressen hatt å si for Høyres syn på hvem som bør styre USA? Nei, vi har jo vært tydelige i de tilfellene der vi mener at Donald Trump eller andre amerikanske politikere har gjort feil valg. Både Erna Solberg og Ine Marie Eriksen Søreide var for eksempel tydelige på at de mente Donald Trump hadde brutt grunnleggende demokratiske prinsipper da han ikke respekterte resultatet av det amerikanske presidentvalget ved forrige korsvei. Men det gjør han ikke uegnet til å bli president, mener Høyre? Nei, som sagt, vi... Hva skal til for at Høyre tar stilling til om en politiker er egnet som leder? Jeg tror det vil være helt feil av oss å gå inn og skulle, som sagt, gjøre oss til overdommere over hva det amerikanske folk skal, hvem de skal ha til president. De gjør sine valg. Og det er vi nødt til å respektere. Men samtidig så er det jo ikke noe tvil om at det republikanske partiet i USA og Donald Trump har de siste årene beveget seg i en retning som gjør at de befinner seg ganske langt ifra det som er Høyres linje og Høyres politikk. Det er det ikke noe tvil om. Torgeir Knag Fylkesnes, nestleder i SV. Du sier til Dagbladet at Erna Solberg nå må ta et oppgjør med antidemokratiske tendenser hos sine politiske allierte. Hva er det du savner fra Høyre? Nei, altså det som er det mest oppsiktsvekkende som tror ligger under svaret til Skau her, er jo at ikke bare har Høyre et vanskelig forhold til altså problemer med å svare på det spørsmålet der. De inngår også i en allianse sammen med det republikanske partiet. Det til tross for at Donald Trump forsøkte å orkestrere et kupp ved siste korsvei, og som har sagt at innvandring, det forgifter nasjons blod. Altså han står for både antidemokratiske, rasistiske ideer. Allikevel så inngår da Høyre i en organisasjon som heter International Democratic Union, der republikanske partiet er med, der Høyre er med, det er en alliert, der til og med Erna Solberg sitter i styret. Så det er jo ingen tegn til at Høyre ønsker å ta et oppgjør med disse tendensene på andre siden av Atlanteren. Og ikke nok med det. I denne samme organisasjonen så inngår også Fidesz i Ungarn og Likud, som nå er de som styrer regjeringen i Israel og står for det som er anklagd for folkemord. Altså, hvor langt er Høyre villig til å gå med å samarbeide med disse kreftene for å få innflytelse og makt? Det er et helt åpent spørsmål. Det er et dypt problem Høyre står overfor, og som vi ikke får noe svar på her. Ja, for det første så er IDU en internasjonal organisasjon som ikke er noe overparti, og det å delta i den organisasjonen er først og fremst en måte for Høyre å knytte kontakter på tvers av landegrenser og få og utveksle erfaringer på tvers av landegrenser. IDU er ikke en organisasjon som, det er ikke de som vedtar Høyres politikk, eller hva vi skal mene, eller hva andre nasjonale partier skal mene. Ungarske Fidesz er for øvrig
suspendert fra IDU, så de er ikke medlemmer av IDU lenger. Men det viktigste, ikke den heller, men det viktigste er at vi mener at det kanskje er viktigere enn noen gang å delta i internasjonale organisasjoner og utveksle erfaringer og knytte kontakter med politikere i andre land, nettopp fordi den internasjonale situasjonen er såpass ustabil som det den er. Og jeg kunne jo tenke meg å utfordre SV litt tilbake. Fylkesnes har sagt at han mener at dersom Donald Trump blir valgt til president i USA i år, så bør det få konsekvenser for Norges forhold til USA. Akkurat hvilke konsekvenser for Norges forhold til USA er det Fylkesnes og SV mener det bør få? Altså, hvis Donald Trump vinner valget, så er jo konsekvensen for hele Vesten svimlende. Altså, dette er jo da en person som har større interessefellesskap med Putin. Det vil jo sette vestlige demokratier i en krise. Og det er jo det som er problemet til Høyre. Kan jeg fullføre? Men da må du også svare på spørsmålet fra Skaug, Fylkesnes. Ja, altså, det er jo klart, hvis du får et antidemokratisk, fascistisk regime i USA, så vil det få konsekvenser for norsk politikk. Det er åpenbart det. Men hva bør konsekvenser bli, var spørsmålet? Altså, for det første så stilles det jo krav i NATO om at alle land må være demokratiske. Hvis Trump nå orienterer USA mot antidemokratiske tilstander, der man forfølger presse, forfølger politiske motstandere, man fører en rasistisk politikk, det er jo spørsmålet til Høyre også her. Ikke bare IDU, der Høyre fortsatt er medlem, der Erna Solberg fortsatt sitter i styret, der man ikke stiller krav til demokrati for sine medlemsland fortsatt. Det er også det spørsmålet melder seg der, og det er jo spørsmålet hvordan vil Høyre stille seg i en sånn situasjon? Vil man være villige kollaboratører i en sånn type utvikling, eller vil man reise seg og si ifra at det her kan ikke vi legitimere? Kort i det, Skaug. Så vi skal forholde oss til situasjonen her og nå, og da mener Høyre at det er som sagt viktigere enn noen gang at vi ikke trekker oss tilbake, men tvert imot deltar aktivt i det internasjonale politiske samarbeidet. Okay. Hvorfor ikke finne andre interessefellesskap? Hvorfor skal man finne interessefellesskap med Donald Trump, med Likud i Israel, med Fidesz som fortsatt sitter i internasjonalorganisasjonen? Det har han fortsatt et svar på. Knak Fylkesnes, noen vil kanskje lure på om det er SV som bør kritisere Høyre for å stå sammen med antidemokratiske krefter etter deres tidligere støtte til, ja, for eksempel revolusjonen i Venezuela da, som gikk i en totalitær retning og økonomisk kollaps. Nei, altså, vi har jo aldri inngått i et interessefellesskap med Chavez i Venezuela. Dere har støttet det varmt. I en tidlig fase så støtter vi det som var et legitimt opprør, men sånn som Chavez-regimet utviklet seg, så tok vi sterkt avstand på alle nivåer i partiet. Tok dere et ordentlig oppgjør med det? Ja, det gjorde vi. Jeg tar sterkt avstand fra Chavez Venezuela. Hvor ofte har du hørt Kirsti Bergstø og Audun Lysbakken ta et kraftig oppgjør med det? For å si sånn, hvis du inviterer dem til å ta et oppgjør med Chavez Venezuela, sånn som det utvikler seg, så vil du få det umiddelbart. Men dette er jo da. Det oppgjøret kan vi ta i dag. Men her er vi Høyre da, som kan slippe unna med spørsmål om de skal samarbeide videre med Donald Trump i dag. Der svarer de unnfallende. De vil fortsette å samarbeide med Likud i Israel, som er anklagd for folkemord i dag. Det er til og med delegasjoner som reiser til Israel for å delta på studiereiser på Likud sin regning. Jeg tror vi kan konkludere med at vi er nødt til å fortsette samarbeide med vår viktigste allierte USA, uansett hvem som er president. Det skal vi, men hvorfor er verden med Donald Trump? Ok.